pappa. Nei. Ok, folkens, dag to. Vi har klart å komme oss på hytten. Mm-hmm. Og vi må fortelle en liten historie. Når vi kom her i går kveld, natt, så var det fullt av padder. Pappa, vet du hvor mange du kjørte på? Du kjørte på mange. Jeg prøvde jo å kjøre på minst mulig, men det var så mange at det gikk ikke. Jeg så minst 20 stykker. Ja, jeg tror Jeanette så minst 200. Ja. Og Jeanette måtte løpe ut av bilen og ta et bilde av en av dem. Så det kan vi faktisk legge opp på skjermen her. Nå! Ja. Blinks good. Blinks good fra mor. Kan du ta på musikken? Kan du ta høyere? Høyere musikk? Ja. Er du klar for det? Ja. Telt til tre da. Pump up the jam, pump it up, while your feet are thumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd are jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, cause that's where the party's at, and you find out if you do that. Litt sent i hvert fall, og jeg spiste frokost, og ungene har da badet ute. Filmet du ikke det? Jo. Og da mormor og morfar kom ut med masse varmt vann. Jeg tror det var over 30 grader ute i det bassenget. Heldig oss som har dere. Fin med Maja og Elisa. Hæ? Jeg har fine sko. Ja. Har du? Du har fin caps. Har du fint hode? Jeg skal bare... Er du på plass? Lover. Lover med seg babyen din. Handlingstur. Gamle mor ute med babyen sin. Elisa. Hvis vi skulle ha lekt overnatte på en Coop Extra, hvor hadde du sovnet da? Der med leken. Hadde det vært derlig?